Det seks uker siden han ble født i Orkdal i Sør-Trøndelag. Livet lek, grønt gras og nære til mora Vea Leilok. Lite aner han at faren heter Brief Encounter. Men for eieren av Hoppa og Følge ligger det mange vurderinger bak hvilken hingst som valgt på akkurat denne Hoppa. Jeg må si det at jeg ser kanskje mest på prestasjonen til hingsten og til utseendet på hingsten. Hvordan ser den ut? Hvordan størrelse er det på den? Hvordan fota har den? Og litt sånne ting. Ola Martin Foss dyrlege, og i tillegg særdeles oppdatert på stammer og linjer innen traveravl. Som medlem av kåringsnemnda har han også gitt mange hingster innpass i avlen i Norge. Det en sånn gammelt ordtak i travavlen som heter at du skal bedekke det beste med det beste, og skal du håpe på det beste. Og det veldig bra hvis du har anledning til å jobbe på det nivået der. Men for de fleste så har de ei hoppe som de ønsker å få et føl etter. Og da det veldig viktig at man prøver å se på den hoppa som man har, med så objektive øyne som mulig. Og prøve å se de sterke og de svake sidene til den hoppa, og så prøve å kompensere de svake sidene da, med valget av hingst. Det nesten ikke grenser for hvor stort utvalget av varmblodshingster i alle prisklasser, fra 4000 til 200 000 kroner for et levende født føl. Felles for dem som av nordamerikansk opprinnelse at de alle nedstammer fra den samme hingsten, Hambletonian. Han døde i 1876, 25 år gammel. Da hadde han rukket å få 1300 føll etter seg. Etter Hambletonian det dannet linjer i varmblodsavlen. En av dem Speedy Crown-linjen. Speedy Crown var en stjerne selv i løpsbanen, og han har avlet en rekke meriterte avlshingster i mange ledd. En annen Super Bowl-linjen, også han en unntakshest som igjen har skaffet fram nye avlshingster. Ut fra dette snakkes det om linjeavl, som en form for bevisst innavl. Nei, det har jo vist seg at du kan forsterke visse egenskaper med å få det samme navnet inn flere ganger. Og det har vist seg det at enkelte hingster for eksempel vil slå positivt ut hvis de kommer igjen flere ganger i avstamningen. Og når det gjelder akkurat den kombinasjonen vi snakket om her med Brief Encounter og Vea Leilok, så det da en av de beste amerikanske hingstene gjennom tiden, Stars Pride, som kan si at det avkommer linjeavlet på. Det navnet kommer igjen fire ganger i avstamningen til den følungen som står bak oss her. Og det en hingst som har slått positivt ut når det gjelder linjeavlet. Men samtidig så får han også forsterket de negative sidene, slik at han må være veldig forsiktig når han begynner med de eksperimentene. Stadig like forvirret. På nettet det hjelp å få. Der finnes det sider som bretter ut det meste om kaldblods- og varmblodshingste- og hoppelinjer. Som for eksempel den norske websida travavl.com eller den svenske blodbanken.su. Her ligger livslange studier og venter for den som interessert.